Har det gått? Har det gått? Ok. Bare rolig. Det går fint. Det går fint. Ingen aliens her vel? Her er det vel? Ok, jeg har spilt aliens litt for mye nå. Dagens spill er Legendary Encounters. En alien deckbuilding game. Jeg synes jeg har hørt noe. Vi sjekker ut. Hello. Ok, jeg tror det er trygt. Hei, velkommen til Brettspill med Takras. Dette er en videosøye hvor jeg får med brettspill og kortspill, forteller deg om hva det handler om, og til slutt hva jeg synes om det. I dag er det jo obvious, det er jo aliens. Legendary Encounters. Legendary Encounters. Dette er et deckbuilderspill. Det vil si at hver spiller har sin egen kortbunke, som de vil bruke selv. De vil oppgradere kortbunken med å legge til nye kort i sin bunke, og etter hvert så vil de resirkulere bunken sin, og den blir sterkere og sterkere. Spillet her er akkurat likt, men hver spiller har også et unikt kort som representerer sin avatar. Dette stokkes i sin bunke, og derfor vil de ha en slags unik egenskap som ikke de andre spillene har. Men du spiller ikke som de kjente heltene i filmene. Nei, men du kan få hjelp av dem med å kjøpe dem for innflytelsespenger eller sånt noe. Og det er veldig nyttig. Disse her er jo mye flinkere enn du er, for du er bare... Du kan skyte, og du kan forhandle litt, men disse karene her... Det er de som jeg gjør arbeidet for det. Det var ikke tull at jeg brukte den appen her, for det... Spillet her representerer dette veldig bra. Så hvis du så Aliens, altså Alien 2, så vil du kjenne igjen den her veldig mye. Og denne... Åh, det er... Den er skummel, rett og slett. Så jeg legger den vekk litt i gang. Men spillet skal simulere dette, som sagt. Og det som skjer her, dette er en slags militærkompleks, hvor alle militærrommene er i. Hver gang det er din tur, så kommer det et nytt kort. Altså et nytt pip! I et av rommene her. Og hvis det kommer nytt kort igjen, så vil det forskyve seg bort sånn, og sånn. Etter hvert, så vil kortene komme helt bort hit, og så blir det fullt, det er ikke plass til å skyve mer. Da går det ned til Combat Zone. Og i tilfellet her, så er det et alien egg. Så akkurat nå, så er det ganske ufarlig med egget her, men hvis ikke du håndterer det før det skjer noe, noe som skjer her oppe, så vil det angripe deg, og etter hvert så kan du dø. Og spillet her, det handler om å overleve og knuse aliens så godt du kan, samtidig som du skal prøve å løse visse mål som disse tre kortene her representerer. Disse målene ligger da i den bunka her, som kommer til å grave seg bortover. Så du må gjennom den bunka, du må det, men du må være forberedt på det. Du kan bruke energi eller angrep på å skanne kortene, og se hva som er under her for noe. Ok, det er jeg. Men da er jeg forberedt på det, og vi kan angripe det før du kommer ned til hit. For når du kommer ned hit til Combat Zone, da blir det angrep, som navnet sier. En ting som er tilfelle med mange som dekker vil spille, det er at du har kort på hånd, og så venter du på turen din. Dominion, det er også dekker vil spille, på en måte det som starter sjangeren. Der har du en interaksjon med at du kan sende curses, eller forbannelse til hverandre. Og det er bare et kort som du ikke har brukt for på hånd. Der stopper på en måte interaksjonen. Mens her, så sitter du også og venter. Det er et samarbeidsspill, så du skal ikke ødelegge for andre spillere, men du har ikke lyst til at du skal vente og kjede seg heller. Derfor er det et fint kort som heter, eller fint egenskap, som heter Coordinate. Hvis jeg sitter med dette på hånd, og mine medspillere trenger hjelp, så kan jeg gi dette, eller la han bruke kortet for meg. Og det er ingen skade, for når jeg sier det, så trekker jeg et nytt kort med en gang, for jeg starter det kortet her, og han får bruk for alt sammen. Og det er veldig mange synergieffekter mellom kortene, så hvis du har et ikon som er spilt, så kan du kanskje aktivere en spesiell effekt på kortet du nettopp spilte. Så det er mange ting som holder spillene i spillet, selv om det ikke er din tur, og du liker veldig godt med spillet her. I tillegg så er det ganske spennende, og det simulerer veldig godt den spenningen som skal være i filmene. Og det liker jeg også veldig godt. Men det jeg liker minst med spillet, det er at du kan bli fullstendig ekskludert fra spillet, med å bli død. Hver spiller har sin karakter med helse. Den har 10 helse. Etter hvert som du spiller, så vil du trekke sånne strikes. Og de vil gi deg skade, eller tilfell her, en facehugger som kan drepe deg sånn, hvis du er uheldig. Eller en alien som skader deg 5. Hvis du dør, så er du helt ute, og du må vente. Og dette er et samarbeidsspill, og du vil jo helst at laget skal vinne selvfølgelig. Men det er ikke kjekt å sitte og se på og være ute, særlig, for spillet kan ta 90 minutter, og hvis du er ute etter en halvtime, så er det en time dødtid. Ok, hvis det er noe annet du gjør, så er det helt greit, men ellers er det å sitte og vente.
Ja, det en mulighet å være med I spillet hvis du gjør det om til en alien. Men da blir spillet skikkelig tilfeldig, føler jeg. Det masse kort som bare sier at ja, nå kommer det ekstra kort der. Du må hive kort der. Og det blir bare kaos. Altså, ja, det litt tilfeldig med den bunken her. Den som kommer I romene. Men bare litt, for du vet på en måte hva som ligger der. Men når det kommer alien-spillet til deg, så blir alt bare helt ødelagt av det. Det funker liksom veldig dårlig. Så det den største minnen som spiller, det player elimination, altså spiller som blir død og ut av spillet. Og det mislykkes sterkt med spillet som tar lang tid. Men ok, spillet har en fin flyt, og du kan spille alle fire Alien-filmerne. De har veldig forskjellige scenarier. Du kan også blande det hvis du vil. Jeg har ikke prøvd enda, jeg liker å holde det på en måte rent. Og du kan også spille med bare Ripley som hjelper, eller bare en... Altså du kan blande helt som du vil, men det opp til det. Spillet seg selv kjempegøy. Jeg synes det fantastisk bra. Og ikke minst med denne matta her som bare... Det så kult! Det så, ja, det en liten gimmick, men tenk på det, du skal skyve på kort veldig mye frem og tilbake her. Og hvis du plukker kort fra et bord, så blir det ofte den der, plukker tak I det. Men med matte, så får du alltid tak I kortet. Jeg har slivet kortene mine, og det er mørk bakside på dem. Etter hvert så vil du stokke spille så mye at du har, alle de starterkortene du begynner med, de blir slitte veldig fort. Og da vil du se på det bunket ditt, ok, det neste kortet et startkort. Det dumt, fordi noen kort sier at du kan se på det øverste kortet ditt, og så kan du kanskje drepe det. Det jo bra å bli kvitt startkort. Så ser du på toppen, nei, det ikke startkort. Har du skatt? Ja, du kan trekke. Og det ødelegger på en måte, du skal ikke se det, så derfor har jeg slivet det. Det veldig dumt at jeg så mørkt baksid på den måten der. Ellers så synes jeg spillet veldig kult. Det en topp anbefaling, veldig mye grafisk innhold, det derfor de har 17 års grenser på det. Og jeg synes det simulerer filmene veldig godt. Så Legendary Encounters en alien deckbuilding game. Absolutt. Bare pass på den der eliminasjonskerne. Det liksom det eneste som kan være noe, ikke sant? Men ellers, kjøp og spill og ha det gøy. Greit, takk for at du så på. Jeg håper at du har fått et godt eller dårlig inntrykk av spillet, avhengig av hva du vet ute. Og at du har lært noe I alle fall. Så håper å se deg I neste episode av Brettspill med Takras. Og en liten ting til. Jeg har opprettet en konto på patreon.com/takras. Hvis du vil, det ingen press I det hele tatt, så, og liker det jeg gjør, så kan du legge inn støtte der. Og støtte prosjektet mitt, så jeg kan få kjøpt ny mikrofon eller en nytt videokamera eller noe som jeg trenger for å lage bedre og bedre videoer. Så, jeg håper virkelig på støtten din, men ingen press. Ok, takk igjen. Snakkes.